Da er jeg så heldig å fått med Ole Andreas Wang og Anette Brattvoll, og de er her som eksperter i forhold til dette med å sende direkte på internett. Velkommen dere. Tusen takk. Anette, hvilke tjenester finnes det for å direkte sende livesending for vanlige mennesker da, uten å ha en egen TV-kanal for å kunne gjøre dette? Ja, det finnes jo flere. Jeg og Ole, vi streamer på Twitch, men du har jo også Mixer. Du kan gjøre det på Facebook, og du kan gjøre det på YouTube. Ole, vi som er vanlige å kunne se linjær TV, vi er jo vanlige med dette, så kunne slå på NRK eller TV2 og se en direktesendt TV-sending. Hvordan vil du si at en sending som vi gamlingene er vane med å se på TV, hvordan skiller den seg ut mot en direktesendt TV-sending via internett? Den største forskjellen er interaktiviteten. Du kan ha en interaktivitet med på en måte seerne dine. Du får alltid tilbakemelding om hva du gjør og sånne ting. Så det er liksom den største hovedforskjellen. Så det er på en måte en toveiskommunikasjon selv om dere kommuniserer med mange? Helt riktig, helt riktig. Men hvordan foregår denne toveiskommunikasjonen? Den fungerer sånn at du har en chattelinje der du på en måte chatter hele tiden. Så både du som strømmer har en chat, og seerne har en chat som vi kan kommunisere mellom hverandre. Anette, fortell om hva du direkte sender når du sender via internett. Hva er det dine seere er interessert i å se på hos deg? Ja, jeg er jo innenfor kunstsamfunnet da, på Twitch, så jeg er mest innenfor kategorien art. Så det jeg streamer, det er skulpturering. Jeg skulpturerer i digital leire i et program som heter ZBrush. Så det er det de er mest interessert i da. Og hva er det typ dine tilskuere da spør deg om mens du modellerer? De lurer gjerne på hva prosessen er, hva var det jeg gjorde nå for å få det til. Og så kommer det gjerne folk innom som vet mer enn meg i det programmet, og som kan gi meg konstruktive tilbakemeldinger, sånn at jeg har noe å jobbe videre med også. Ole, hva er det du gjør på disse strømmetjenestene? Det som er fint med strømmetjenester, det er at du kan gjøre hva du vil. Så jeg spiller dataspill, jeg har IRL-strømninger, som at du går ut i gatene og forteller ting. Så det er egentlig opp til hva enkelt velger å streame. Så for det meste så streamer vi dataspill. Hva er det som liksom er det som får at dere piker i forhold til antall tilskuere? For vet du, hvis jeg skjønte riktig, så kan dere tiden heller følge et tall med hvor mange som ser sendingen deres. Veldig viktig å være god interaktiv. Så er du veldig god interaktiv, så vil du få masse seere. Så og med det så sier du at du utfordrer til kommunikasjon med dine seere? Ja, så du danner et community, heter det, i streaming. Så du danner en egen gruppe, et samfunn da, internetsamfunn, som er liksom rundt deg da. Så det blir på en måte dine tilhengere, er det ofte de samme som kommer og ser sendingene deres? Ja, det er veldig mange av de samme som kommer tilbake igjen på streamen. De blir gjerne veldig sånn personlig knyttet til deg, fordi at det er du som har denne dialogen med dem hele tiden, og de blir veldig interessert i hva det er du holder på med da. Denne videoen er spilt inn under koronakrisen våren 2021. Ole, har du merket noe forandring under pandemien? Veldig. Nå har jeg streamet i et år allerede før pandemien, og vi merker veldig stor vekst nå i pandemien på grunn av at folk tilbringer tiden inne og finner det som en kall det en hobby eller å ha noe å gjøre. Så finner de din kanal, og så finner de interesse av det du driver med.
Har dere tilskuere I alle aldre eller innenfor en bestemt aldersgruppe? Ja, det moro du spør om, men vi får en sånn rapport hver gang vi ferdig med å lage en streamsending. Og der det alder fra 18 år helt opp til 60 år. Så det ganske stort sprik, de som ser på. Det det. Det det akkurat det samme med meg. Det ganske godt sprik på kunstdelen også av det. Mm. Dere har snakket om hva dere gjør på Twitch, men hvilke andre interesser det som blir streamet I denne tjenesten? Oh, det jo alt mulig. Jeg jo mest inn på art og makers og crafting. Så det jo folk som strikker og syr og driver med all type kunst I forhold til altså med tre og leire og stein og alt mulig. Men så jo kategorier for alle typer spill. Det kategorier for musikk, dyreliv. Altså de gjør livestream fra hagen hvor de mater hjort og ekorn og gjess, for eksempel. Det matlagingsstreamer. Og nå jo en trend at vi har sleepers, som en ny kategori. Og det da sovestrømmer, at de strømmer seg selv sove, rett og slett. Så har du musikk, og du har aksjer, altså du har sjakk, du har alt mulig. Uansett hva du tenker på, så har de det på Twitch. Det ganske sprøtt, faktisk. Mm. Hva trenger man av utstyr for å starte opp med streaming? Jeg vet vel at I teorien så kunne jeg brukt mobiltelefonen min, men hvilke utstyr har dere? Nei, du bør I hvert fall ha et kamera, en mikrofon og en PC. Hvis du har de tre så kan du på en måte streame helt kurant. Ja. Jeg ser, Ola, at du har en grønn skjerm bak deg. Vil det si at du, når du twitcher, at du har en green screen skjerm som du erstatter med en annen bakgrunn mens du sender? Det helt riktig. Da kan jeg på en måte flytte meg som person hvor som helst på skjermen uten at det tar opp noe plass. Da. Men jeg personlig har et speilreflekskamera for å få et litt bedre bilde. Jeg har to studiolys. En stor skjerm, tastatur og mus, og jeg har ekstra lys her bak her, for å lyse opp greenscreenen, sånn at vi kan få noen sånne effekter som det her. Da kan vi legge på bakgrunner og sånne ting. Ja, det vel egentlig det jeg har av utstyr. Ja. Ja. Og jeg har ikke det så proft. Her kan dere se bakgrunnen min. Jeg har ikke greenscreen. Men jeg har en mikrofon som god. Jeg har et helt vanlig webkamera. Og så det jeg liker å bruke mye, det streamdekken min. Og det rett og slett sånn at jeg kan trykke på knapper, og så vil han hoppe over fra en scene til en annen, sånn at det blir enkelt for meg å... Hvis jeg for eksempel bare skal bort og så hente meg en kaffe, så kan jeg sette på en sånn Be Right Back screen. Og så kan jeg gå rett over til liven igjen når jeg har hentet kaffen. Så det på en måte en sånn produksjonsbord du har da, for å velge forskjellige videokilder du sender til ditt publikum? Ja, det stemmer. Og den kan jo brukes til hva som helst. Den trenger ikke nødvendigvis å brukes til streaming. Jeg kan bruke den bare når jeg sitter og jobber på PC. Hvis jeg sitter og jobber I OneNote og så vil jeg ha opp Spotify, så kan jeg bare trykke på en knapp og så Spotify på. Det et hjelpemiddel eller en snarvei for alt det du gjør da. For det ganske mange ting du på en måte gjør I løpet av en streaming som kanskje ikke seerne ser, men som behind the scenes da. Mm. Det forenkler prosessen veldig mye. Og så ser det mye mer profesjonelt ut. Hvis jeg nå interessert I å teste ut og se hva som befinner seg ute I denne jungelen av tilbud på tjenesten Twitch. Hvordan går jeg frem da, Nette, for å få tilgang og prøve å finne ut hva jeg vil se på? Det heldigvis veldig enkelt. Du går bare inn på twitch.tv, og da du inne på Twitch allerede I nettleseren, og så går du bare på søkefeltet, og så skriver du inn det spillet du har lyst til å se på, og så trykker du enter,
Og da får du opp alle livesendingene. Og så det bare å trykke på en av rutene som virker interessant. Og da du inne på en av livesendingene av det spillet. Det ofte at ting har faste sendingstider, eller kommer det helt sånn om hverandre? De aller fleste som streamer støtt og stadig, de har gjerne noen tider som de streamer på. Men det noen som velger å bare streame når de føler for det også. Ole, hvis jeg synes dette var spennende og mener at jeg har noe som andre synes kunne være spennende å se på, hvordan skal jeg gå fram for å på en måte starte å strømme selv via Twitch? Det viktigste at du finner en greie du synes gøy, ikke fordi andre synes gøy. Du må på en måte ha en passion for det du gjør, og det vil også smitte over seerne. Så det viktig å ha det gøy, ha kamera, så de kan se deg, det veldig viktig. Og god lyd også viktig. Så de tre tingene en suksessfaktor i å komme i gang, føler jeg. Kan jeg bare gå inn på en webside, men jeg laster noen programvare? Du laster ned et program som heter Streamlabs, OBS. Det liksom programvaren for å strømme ut til de forskjellige, enten om det Facebook, eller YouTube, eller Twitch, så det samme kanal du streamer ut fra. Så det kan gå til en at du sender ut strømmen din i flere kanaler samtidig? Ja, det kan du. Men jeg har hørt rykter om at det faktisk noen som har dette her som levebrød. Hvordan i all verden kan man tjene penger på dette her da? Ja, det flere måter en kan tjene penger på som streamer på Twitch. Enten så kan seerne dine bli såkalt subscribers, og det kan en gjøre på tre ulike nivå med at en betaler mer og mer per nivå. Da kan også streameren velge å gi ut goder basert på de nivåene da. Så hvis nivå 1 for eksempel bare at du har lyst til å støtte streameren, så gjør du det. Og så kan nivå 3 for eksempel være sånn som meg, som på kunstdelen av det, så kan jeg gi en commission til den seeren som på nivå 3. Og det betyr? Ellers, commission, det at seeren ber meg om å skulpturere et eller annet, om det et dyr, eller om det fanart, eller hva det for noe. Og så skulpturerer jeg det, og så sender jeg da den filen til seeren. Så de betaler liksom for å få et produkt av meg da. Så det blir, de betaler for digitale kunsten din? Ja, det stemmer. Og det kan være enten i 3D-form, altså 3D-filer, sånn at de kan printe den ut med en 3D-printer, eller det kan være bare et bilde. Du har også rene donasjoner, du kan på en måte, i stedet for å få noe tilbake, så bare gir du noe som en donasjon. Så det også den måten å donere på. Mm. Og til slutt så har du jo også bits, som da du betaler litt grann for å få en mengde bits, og så kan du dele ut deler av det igjen da. Så det blir liksom sånn småtips på baren. Mm. Så hvis jeg skjønner dere, så det veldig mange av de som ser på, som faktisk donerer penger til den som holder sendingen da. Ja. Det liksom en måte å sette pris på det du gjør, da. Da vil jeg si tusen takk for at dere ville dele deres erfaringer i forhold til dette med å streame live på internett. Bare hyggelig.